And remember, number one man always keeps his rifle up. De ukrainske soldatene som har vært på trening med oss nå har vært her i litt over 50 dager. Det er veldig givende å lære opp de ukrainske soldatene. Vi jobber og bor tett på hverandre. Vi rekker å bli veldig godt kjent med dem i løpet av de 50 dagene de er her. Det som skjer for vår del nå er at det er den ultimate kontrasten. Dem vi har trent, de skal tilbake og kanskje gjøre det største offeret du kan gjøre som menneske. Og vi skal hjem til Norge og ta juleferie. Og det er to vidt forskjellige situasjoner. Og det er klart, det gjør inntrykk.